Velkommen til en ny episode av Sutton Carrot Nye Eventyr. I denne episoden så skal vi drepe Withers. Vi får oss en beacon, så jeg dro til neder og samlet alle de tre hodene vi trenger. Så det er vi i Gravel Bayon med meg og Karoline. Hei, Karoline. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Vet du hva? Nei. Har du en... Nei, jeg har glemt det. Jeg har glemt hodeskallene. Berve. Kan du minne meg på å mine ut alle de årsene mine etterpå? Det er et ganske fint tårn der nå. Ja, gidder du kjøre det selv? Nei, du må minne meg på å gjøre det. Oh, ja. Jeg ser på deg nå, så glemmer jeg det med en gang jeg går. Ja. Men, når vi nå får beacon i dag, så vil det gå mye fortere å mine. Hva skal jeg sette deg ned i mine der? Ja. Vi hadde jo selvfølgelig akkurat ikke nok iron til å lage en sånn plattform der nede, så der er litt gull også. Men jeg er fri fra iron. Ja. Ja. Jeg har brukt alt jeg mener. Men vi skulle greve oss ned her. Vil du greve? Vi tenker ned at vi kan greve meg lag. Ok. Ned under bakken. Og drep Withers her nede. For man kunne vel ikke gjøre det sette fast lenger, kunne man det? Ja, de glitcha. Yes. Eller de glitcha ikke med nå. Men det klarer vi nå, er sikkert fint å leve med. Vi er to. Vi burde klare å drepe deg. Ja. Hvor langt ned skal vi? Nei, jeg skulle si 30 blokker da, ikke langt. Jeg fant iron, jeg trenger iron. I will take this with me. Jeg tok ikke med meg spade. Akkurat nå er det litt irriterende, så. Au. Så. Har vi noen plan? Skal vi gjøre sånn som jeg foreslår? Ja, vi bare må inn rett frem, så kan du ta peak holes da. Ja, vi skal lage en tunnel med hold, så vi kan gjemme oss inn her, peak og skyte. Lag hålet litt sånn som det her da, sånn liksom, sånn at vi faktisk kan ga litt bakover. Skal du ha stor plass? Stor krevd? Iron, jeg trenger iron. Karoline stjal din. Makende oppførsel. Hvor langt tror du vi trenger å gå bakover? Ikke, altså vi er to stykk menn. Hva gjør du nå? Hente iron? Ok! Men, det er ikke jævla trangt å være to personer. Vi kjenner å gå inn i hverandre hele tiden. Ok, vi lager tunnel på begge siden da. Eller? Ja, så lager vi en... Vi kan lage en dobbelt bred tunnel. Ja, det tenkte jeg også. Hvis du starter fra den andre siden. Hvordan du grev den? Jeg grev den dobbelt breder. Jeg tror vi må mye lenger bak enn det her, for det tar litt tid å drepe videre enn bare den står i rå. Men vi er jo to. Ja. Burde gå fint. Men vi er jo ikke oppe gear enda. Sånn super oppe liksom. Jeg vet ikke hva som er bra mot videre, så... Jeg vet ikke hvordan det her blir å gå i det hele tatt. Nei. Men jeg vil ikke ha det mye lenger til meg. Har du med souls enda? Ja, det er fire jeg trenger, ikke det? Jo. Ja, det har jeg. Jeg tror det her holder. Er du sikker? Jeg tror det er nok. Jeg tror vi burde klare det på denne avstanden. Jeg har drept Withers sånn som det her en gang før. Hvordan gikk det? Jeg fikk drept det. Ok, men skal vi ta en sjanse? Altså... Ja, jeg skal ikke være den som spawner din. Går det til helvete, så går det til helvete. Ja, dør vi, så mister vi ikke ting av det. Hvis jeg... Vi er kul.
Ja. Jeg har pile, jeg har bue. Let's go! Hvor langt unna må jeg gå? Den blir jo eksploderende. Kill it! Det her er jo nesten for easy. Trengte ikke å lage de utstekene, nesten. Nei, jeg må skyte først, Skyt hva? Eksplodere litt til. Ah! Der, ja. Må jeg slå han med sverdet? Sikker? Ah! Oh my god. We kill him! I got the star! Vi trengte ikke en så lang tunnel. Nei. Men da vet vi at vi kan bruke denne tunnelen også neste gang vi skal drepe en videre. Ja, vi kan i hvert fall drepe to videre til. Vi kan late som at vi planla fremover i tid. Ja. For det var akkurat det vi gjorde. Må vi... Ja. Trengte jo ikke å lage 400 golden carrots da. Jeg brukte ingen av de jeg hadde. Ikke heller. Mups. Men nå vet vi... Oh my god, Nå vet vi hvordan vi gjør det her. Ja, jeg holder på å for dere i hålet igjen. No! Vi drar hjem! Ja. Så, next project er å skuffe... Tools... Nei, ikke tools, herregud. Ja. Gull og sånt. Gull? Ja. Gull er den billigste metoden for å få alle lagene av iron. Jeg har jo bygd den plattformen. Og du har det? Jeg har det. Jeg sa jo brukt opp ironet mitt, jeg har ikke noe igjen. Jeg måtte fylle inn med gull for det at jeg ikke fri for iron. Slik, ja. Ja. Men kan du oppskrifta på denne bekoen? Ja, du trenger en diamond. En diamond. Yes. Trykker på haste. Altså, nå har jeg bare stjerner da. Jeg trenger en bekon. Nei, du trenger ikke diamond. Du trenger 3 obsidian og 5 glass. Glass, ja. Ja. 3 obsidian. Kan jeg bruke oransje glass? Nei. Ikke? Vanlig. Wow. Jeg har 3 vanlige glass. Slapp av. Går an da. Er det ikke 5 glass? Sa jeg det? Du sa 3, gjorde du ikke det? Jo. Ja. Men jeg mente 3 obsidian. Jeg ser. Hvor er du? Der, ja. Jeg er her. Thank you. Bacon. Vi got the bacon. Få all dritten her på meg. Vær så god. Kan legge obsidian der. Skal vi se. Da må jeg selvfølgelig ha... Det er vel 2 iron for å få den beste, eller meg igjen? 2? Nei, men, nei, vent da. Nei, trenger bare igjen. Men jeg tar med 2 just in case. Shoop, ned mine! Men hva vi skal med beaconer i mine? Fordi at jeg miner veldig mye, og trenger at det går litt fortere. Vi kan ikke flytte beacon etter hvert, så vi trenger den andre plassen. Skal den ikke lyse? Det er jo tett. Jeg har jo grevet hull. Har du virkelig det? Ja, jeg har det. Kan gjennom liv, så. Ja, det vet jeg ikke. Nå står jeg på minus 478 og 182. Er det tett? Ja. Jeg grevde jo opp i går, jo. Var det ei blokk? Har du vært og tettet den, kanskje? Kanskje. Hå! Er det utfør bygget? Utfør? Ja. Ja, ok, det var jeg som tettet den i stedet. Jeg trodde det var tett. Det er blokk som manglet, så det var jeg som gjorde det. Vipsis. Skylda på meg, altså. Karoline, da. Pina, det har jeg gjort det selv. Sånn. Nå har vi haste 2. Oi, jeg har ikke fyrsens i faen på meg. Se, her er det mine. Oi, vipsis. Oi. Men har du fyrsens i faen, da? Selvfølgelig har jeg det. Svoop! Mine fort! Mine superfort. Selvfølgelig har du ikke det. Men vi har, vi har jo ikke så veldig lang episode til nå, Karoline. Så, nei. Vet du hva vi skal gjøre?
Nei. Vi skal gå og fikse den skeleton spawneren som er denne veien. Å, herregud, her var det en slime. Skeleton spawner går jo fort, det er bare så vi kan få mer bein og bone meal og alt sånt der. Ah, jeg glemte at disse delte seg. Jeg kan ikke huske at vi inviterte han Billy Blob til denne serveren. Kan du? Så, why? Men ja, hvor er han? Men hva vi trenger, hva vi må ha med oss? Det er jo det første vi må tenke på. Kan jo grave ut opplegget først, da. Men vi må ha 4 vannbøtter. Og en hopper under kiste. Jeg vet ikke om jeg har sagt det på video, men vi slo av sånn at lava kan ta fyr på ting, fordi at mine begynte jo selvfølgelig å ta fyr igjen. Og jeg var veldig lei av å måtte fikse opp. Fiksa blått lys! Jeg var lei av å fikse opp når shit brann ned. Men hva var det jeg sa vi måtte ha? 4 vannbøtter og noe greier. Jeg har 1 vannbøtter der. Har du noen vannbøtter? Ja. Har du noen hopper, da? Ikke som jeg har lyst til å gi bort. Skal ikke du bruke den farmen, kanskje? Jo. Jo. Da kan jeg spare mine 23 iron jeg har igjen. Vent litt, da skal jeg gå og kikke. Kan ikke du mine at det her er fjellet ditt, da? Hæ? Fjellet? Ja. Hvor mange hopper skal vi ha? Trenger jo egentlig bare 1. For now. Ta med 1 hopper og 2 kiste. Jeg kan sikkert lage de andre vannbøttene hvis vi ikke har noen. Jeg synes det er rart vi ikke har noen ekstra vannbøtter her. Jeg har 3 ekstra her nå. Ok, kan du bruke de da? Jeg har 1 bøtte vann. Jeg føler jeg lager vannbøtter hele tiden, så bare blir de borte. Er vi good to go? Trenger skilt da. Til hva? Jeg har ikke stengt av vatten og sånt. Nei, ok. Nei. Svoop! Ja, jeg får opp igjen, jeg. Da, hei. Ok, så. Jeg tror vi finner hvis vi går innover her. Her! Se, vi sprang forbi den i sted. Ja, her er rotet mitt. Så. Det er 4 ut fra hver vi skal grave, om jeg ikke husker helt feil. Vi kunne gjort seg så mye enklere egentlig, at vi stoppet her. Vi stoppet her nå. Og så miner vi bare rett bortover. Og så sender vi vattnet bortover slik at vi står. De rinner bort hit da, så står vi bare og koker dem. Hvis du skjønner. At vi laget et rom bort på her, for eksempel. Ja, men med det vi har gjort nå. Ja, med det vi har gjort nå. Men hvis vi bare tar metten her nå. Det er vel her. Og så setter vi jo en portal der uansett, så vi kan se hvor vi står den i høyda. Vi skal ha en portal. La oss se vi grev hit. Og jeg vil sende dem videre. Bare send dem ned hit, liksom. Det blir da her. Men jeg tenkte at... Sånn. Så dette dem ned her, og så står vi her. Vi skal ha en portal der nede uansett. Du grevde 2 ned. Ikke. Hæ? Det er trangt nede der. Nei, men vi grev jo ut større her. Oi, åja, det er trangt. Ah, lava! Gå
Hvilken blokke skal vi bruke? Har du noen crafting bench med deg? Nei. Det kan du gjøre nå. Og strape, ja. Det er kjørende. Dette ser ikke pent ut. Nei, men vi har jo ikke noe bedre. Oi, lava! Ah! Jeg sa jo det var lava der. Ah, ja. Nei, jeg vet ikke helt. Selv etter å lande foran her. Så kan vi ordne det med en fin blokk her. Så gjør det naturligvis. Har du lyst til å sette opp portalen så at vi kan fort få oss og så fint av blokket hit, kanskje? Noen fine, fancy blokker vi kan bygge med. Hvis du gjør meg vannbøten, så kan jeg fikse det mens du er borte. Ah, ok. Thank you. Skal vi se. Hva fancy blokker skal jeg eventuelt få tak i, ja? Skal vi bare bruke noe sånne der, ja. Jeg må faktisk ut da. Stonebrick. Ja, men det kan jeg nå hente rett opp i mine her. Ja. Nei, la ikke du det i så to kister. Jeg kan jo lage her, jeg har. Selvfølgelig har ikke du silk touch. Jo, jeg har jo det, vet du. Kast alle stoneblokkene på meg, da. Sånn! Se opp. Her er det jo ikke lys. Nei. Har vi noe glass? Nei. Ingenting. Nei, jeg kan gå og hente, da. Ja. Ha det. Ha det. Kanskje du fikser nederportalet i samme slengen? Nei, kan ikke du hente obsidian, da? Mens jeg styrer på. Du kan jo bare ta en vannbøtte og så fylle den igjen. Ja, ok, ja. Det er et stykke å springe tilbake. Ja, men hvis du går til nedder og lager portalen, så lager jeg portalen her, så blir den rett. Obsidian har jo akkurat noe, så er ikke vannbøtte på meg. Det ligger litt obsidian i en av kisten min. Jeg er ikke sikker på hvor mange der er. Ja, og så nå er vi på vei til nedder. Får du med deg flintens stil også? Ja da. Ja. Gulvet blir jo ikke så veldig pent da. For det er jo sånn... Hva det heter? Obsidian? Nei, hva det heter? Den svarte der som ikke går an å ta bort. Bedrock heter det. Bedrock. Det er bedrock i gulvet. Jo, jo, men det går bra. Vi dekker med carpet senere. Du er ikke så dum, du. Carpets med lys under. Du ser, kan jeg lage meg noe flinten stil nå? Nei. Du kommer vel ikke inn min portal når den ikke er tent opp, gjør du det? Får du finne ut da. What? Åja, jeg må kanskje ha jo mange satt ut den to siste obsidianblokkene før jeg tenner på portalen da. Ja. Så vannet er ferdig, men... Hvis du går gjennom portalen her, kommer du gjennom denne som ikke er påhent. For det tror jeg ikke du gjør. Jeg kom midt igjen med, så. Ja. Ja, koordinater er det på? Det var 400 noe. Minus 495 pluss 437. Ja. Kan du bare greie deg rett ned? Nei, jeg er midt igjen med, så etter denne plass. Men hvis du gir meg noen minutter, så kan jeg springe bort. Hallo! Så hvis du får fyrt opp denne, nå havner vi der... Der vi skal være. Kanskje? Kanskje? Ja. Jo det. Men havner vi der vi skal være hvis vi går gjennom her? Hvor det er? Med sånn. Ja da, ok. Ok. Så sjekker at det går samme tilbake. Da skal jeg gå og ta disse lysene av. Jeg er ikke helt sikker på hvor den portalen der er til, for å være helt ærlig. Jeg tror jeg kommer til å gå meg veldig vill i nedder nå, fordi at det er så mye portaler. Du går første til høyre, så første til høyre igjen.
Jeg tror liksom, vi må begynne å... Jeg tror vi må ordne oss en ordentlig nederhub en eller annen gang. Ja, for vi har jo også tenkt å ha portalen litt, på samme nivå. Ja, og ha litt skjelting og sånn, kanskje. Ja. Jeg begynte med det, men så slutta vi etter hvert. Men nå dør jeg. Du er her nede. Ja. Ah, my god. Sånn. Da har vi... Vi har et bone farm? Her, hva? Vi burde sette en stairs her, egentlig. Du har siltørt, så tar vi ut av steinene her, så... Nei, vi har ikke crafting table, fucken. Jeg tenkte vi skulle ha en stair her, jeg gjorde det. Jeg tenkte vi skulle ha det, men jeg hadde liksom ikke mulighet til å bygge det akkurat nå. Ja, eller slab, bare en slab. Men jeg tenkte at hvis du setter en stairs her, så når vi tak i kista, i tillegg til at vi kan sette en slab oppå kista, hvis du skjønner. Nei, men vi ser, pass deg, pass deg. Ja. Hvis vi setter en stair på denne blokken, så vil du fortsatt, nå kista under stenen. Ja, ok. Men da har vi gjort det. Nå, Caroline, skal jeg gå og mine ned den der, de årsene mine. Det var det vi hadde for denne episoden av Sudden Carrot på nye eventyr. Hvis du vil se mer, abonner på kanalen min, lik videoen, kommenter hvis du har noe du vil si. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra.